I dette tipset skal du få se hvordan du bruker hurtigdeler i Outlook. En genial liten funksjon som lar deg sette inn forhåndslagret tekst, slik at du kan svare på e-post raskere og enklere. Så ikke gå glipp av dette tipset, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du kan bruke Quick Parts i Outlook, eller hurtigdeler som Microsoft kaller det på norsk. Quick Parts lar deg lagre små eller store tekster som du kan bruke til å svare på e-poster enklere og raskere. Ja, så slipper du å skrive de samme e-postene om og om igjen. Svar, tilbud eller oppfølginger. Med hurtigdeler i Outlook får du en smart snarvei der du kan hente standard svar eller informasjon som du bruker ofte med bare noen få klikk. Som alltid er det enkelt å få til selv. Bare se her. Du kan begynne med å starte opp Outlook. Her kan du komme i gang med å opprette en flunkende ny e-post uten innhold som et utgangspunkt, slik som dette. Alt du trenger nå er en liten tekst som er så bra at du vil spare på den for å gjenbruke den senere. Men før vi bruker hurtigdeler i Outlook, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Her har du teksten jeg vil bruke. Den forteller alt om våre åpningstider og hvordan du kommer i kontakt med vårt kundesenter når du trenger hjelp. Et spørsmål jeg ofte trenger å gi svar på når jeg får henvendelser på e-post. Og det er dette hurtigdeler i Outlook er til for. Små eller store tekster som ligger klare til bruk, slik at du slipper å skrive den samme tingen om igjen og om igjen. Alt du trenger å gjøre nå er å lime inn teksten i den nye e-posten, slik som dette. Har du allerede en tekst fra en tidligere e-post, en du har liggende i innboksen eller i e-posten du har sendt tidligere i sendte elementer, kan du åpne den og bruke den i stedet. Nå er du klar til å legge inn teksten som en hurtigdel. Marker først teksten du vil lagre som hurtigdel, slik som dette. Deretter høyreklikker du med musen for å få opp menyvinduet. Her velger du lagre merket område i hurtigdeler som du finner nesten nederst på menyen. Nå er du nesten i mål. Nå gjenstår det bare for deg å velge et navn som beskriver hurtigdelen så godt, slik at du kjenner den igjen når du bruker den senere. Her kaller jeg den bare support, det blir bra. Klikk på å lagre når du er klar. Nå skal du få se hvordan du bruker hurtigdelen i Outlook. Du kan starte her med den tomme e-posten igjen. Klikk først på Sett inn på menyen her oppe til venstre. Deretter velger du hurtigdeler som du finner her litt lenger ned, bort til høyre. Nå er det bare å velge oppføringen du lagret tidligere, og vips så har du hele teksten limt inn i den tomme e-posten din helt automatisk. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.